tusen takk, tusen takk, kjære dyrevenner, naturvenner. Altså, jeg fikk frysninger oppover armene av dette ulvehylet, og jeg har opplevd det mange ganger selv. Altså, jeg kan komme inn på det og kan beskrive det i detaljer selv. Altså, jeg har ikke tid til det. Kloden og verdens natur, den står overfor to enorme utfordringer. Vi har hørt om klimapanelet, vi har hørt om naturpanelet, i hvert fall en del av oss. Men det siste panelet under FNs vinger har kanskje ikke vært så mye fremme i debatten som klimapanelet, og det fortjener det. Og vi vet at norsk natur blir nedbygd, akkurat som det gjør i resten av verden, i stor grad, og det går veldig, veldig fort. Og arter blir utryddet veldig, veldig raskt takt. Det er altså ikke noe forskjell på Norge og resten av verden. Og så er spørsmålet da, vi ser at i mange deler av verden så tar land noen grep. De prøver å ta vare på naturen sin. De tar til og med og setter ut dyr som har vært utryddet. Og i Norge, og hva skjer her? Tar vi noen grep? Tar regjeringen noen grep for å bremse utviklingen? Skal det bli vanskeligere å bygge ut og bygge ned og dele opp? Nei. Det går faktisk motsatt vei, dere. Det går motsatt vei. Det skal bli lettere å bygge ut og bygge ned og dele opp. Det er en liberaliseringsiver. Og det passer veldig bra, kanskje med, bra med en høyre ånd. Det også gjør at det lettere å bygge ut og bygge ned. Vi har tatt mange grep. Blant annet så har de ført altså de siste avgjøringsmyndigheten på arealsaker fra Miljøverndepartementet over til Kommunaldepartementet. Fra Elvestuen til Monica Mæland. Det er forferdelig trist, og det er så mange grep som er tatt nå som viser at dette er en ønsket politikk. Og så er det selve viltforvaltningen. Hva er det som har skjedd der? Der er det sånn at når det gjelder rovdyr, så holder vi det på et konstant minimumsnivå. Konstant minimumsnivå, også under de bestandsmål som det huset bak her har satt. Altså, vi har vel på det sjette året nå, hvor gaupe er under bestandsmålet, på grunn av disse her bestands- og disse her utskytingspolitikken som rovviltnemnden har satt i sving. Det tror jeg er sjette året vi ligger under. Bjørn kommer ikke opp på det nivå som det Stortinget har bestemt. Altså, hele systemet må ha et maksimumsnivå, også for bestander av dyr. Det er veldig, veldig spesielt, det må man kunne si. Jeg rekker ikke å si noe mer om det nå. Jeg skal bare påpeke at til og med Riksrevisjon, P. Christian Foss, har jo påpekt dette her, og når det gjelder bjørn og gaupe. Og så er det et annet alvorlig grep som er tatt. Og jeg tror det er tatt på grunn av veldig sterke grunneierinteresser, mektige, store grunneier som står bak noen sånne organisasjoner. Og det gjelder at de med et pennestrøk så førte den regjeringen altså over forvaltningen av det de kalte for høstbare viltarter fra Elvestuen til Bollestad, altså fra Klima- og Miljødepartementet over til Landbruksdepartementet. Og da går vi i feil retning, altså, kjære dere. Og så er spørsmålet da, er det noe Elvestuen har igjen? Er det noe miljøministeren har igjen å ha myndighet over? Ja, han har det. Men så kommer det altså da et forslag fra Miljødirektoratet, som ligger under Miljøverndepartementet, når det gjelder skadefelling. Og det har mange av dere vært opptatt av, det vet jeg. De foreslår nå altså å øke lista over arter som man kan felle. Jeg holdt på å si litt sånn etter eget ønske, litt etter eget forgodtbefinnende, hvis du føler at det gjør en skade i eget hus og hjem, eller ute i hagen din. De har økt antall arter fra 20 til 27, er det vel, når det gjelder dette her med arter som du er herre over selv, når det gjelder grunneierinteressene. Og jeg synes jo det er trist. Det er ingen andre europeiske nasjoner, tror jeg, som turer frem sånn som vi gjør. Vi har altså, jeg tror ikke det finnes noen nasjoner. Jeg har reist mye rundt i verden som har et såpass destruktivt og gammeldags regime i tilknytning til forvaltning av viltartene. Og jeg vet det, vi har hatt både ville løver, jaguarer, tigre i søkeren mange, mange ganger. Og tror dere, med et snev av realisme, at det hadde vært den eneste tiger igjen i verden hvis norsk regime hadde styrt India? Tror dere det? Hadde ikke vært sjans. Vi hadde ikke hatt en tiger igjen i India. Og så er det også det da, at det kommer alarmerende rapporter altså om trender for mindre dyrebestander i verden.
Og så gjør vi ingenting for å stoppe det i Norge heller, ser det ut til. Og han skulle jo tro da at dette moderne og opplyste Norge tok noen grep. Men hos oss så skjer altså det absolutt motsatte. Med alle de grep som nå er tatt av sittende regjering, er tap av natur rett og slett skrudd opp. Og jeg synes faktisk også at faunaforvaltningen den er skrudd tilbake til den gamle viltloven vi hadde før 1951. Det er den veien det nå går, både med nedbygging av natur, og det går med forvaltningen av de artene vi har. Og jeg bare refererer altså da til den skadefellingsrekka, der det står altså ganske mange arter da på en slags sånn death row, som jeg synes er ganske forstemmende. Så da spør jeg, hva er det egentlig dette landet driver med? Hva er det stortingsflertallet driver med? Jeg fatter det fanken ikke, altså. Vi er et hjørne av verden som er kanskje det verdens rikeste, og så holder vi på sånn som vi gjør, på en stygg liste over de som bygger opp og bygger ut og bygger ned og holder på. Jeg skal bare si en ting. Jeg tror Elvestuen og Venstre er skvisa. Selvfølgelig er det det i regjeringen. Jeg har i dag sendt en interpellasjon til Elvestuen om akkurat disse spørsmålene her. Så kan dere være snille, og så følge med på den debatten når den kommer opp i salen, og så kan dere se hvem det er som deltar på den debatten. Tusen takk.